Da har du fått det du skal ha. Jeg må bare spørre om en ting. Jeg har hørt at alle som jobber i Excel-bygg kommer fra samme sted. Klar! Ferdig! Gå! Stemme det, liksom. Det ville vært helt sykt. Ja, det ville vært helt sykt. Okay. Takk skal du ha. Ha det bra. Ha det.